Dette er noe jeg tenker at alle barnehager burde prioritere. Trafikk er ikke bare å komme seg fra A til B, men at det er veldig mye sikkerhet innenfor A og B. Kursene våre er først og fremst for å skape et engasjement, og få deltakerne aktivt med og reflektere over hvem er de som rollemodeller, og få de, gi de ideer til hvordan de kan jobbe med trafikk. Hva er det første dere tenker på når dere hører eller ser ordet trafikk? Biler. Biler, flott. Fotgjengere. Fotgjengere går i trafikken. Sykler. Da skal vi ta noe som heter aktivt verdivalg, som går ut på at jeg skal komme noen påstander, og er dere enige i det jeg sier, skal dere reise dere? Jeg så jo når Elisabeth hadde en del påstander rundt hvordan vi voksne er gode rollemodeller, hvor hun spurte blant annet om alle synes det er viktig å bruke sykkelhjelm, og det svarte alle ja på og reiste seg opp, og så spurte hun da rett etterpå en påstand om hvorvidt alle brukte det når de var ute og syklet, og da tror jeg kanskje det var to eller tre som reiste seg opp, og de andre ble sittende. Voksne som rollemodeller, hvem er dere? Det var litt sånn tankevekker for meg, i hvert fall. Så jeg er en av de som skal gå og kjøpe meg sykkelhjelm. Krysse vei, det er det farligste. Det er da de fleste ulykker med barn som fotgjengere skjer. Man fikk mange gode ideer, og ikke minst det der med hvordan man snakker med barn. For vi må se oss for. Ja, hvorfor må vi det? Hva skal vi se etter? Du må se etter bilene og de som er på veien. Ja. Mm. Hvis vi ikke ser oss for da, bare går rett ut. Da kan vi bli påkjørt. Da kan vi bli påkjørt, ja, det visste du. Ja. Altså, når dere stiller spørsmål som gjør at barn må si noe mer enn bare ja eller nei, da får dere kartlagt hva det er de tenker og hva det er de kan. Tarkus er et veldig godt, vi kaller det pedagogisk verktøy. Altså, du bruker han i den hensikt å få barna mer i tale. Og jeg har selv prøvd Tarkus i barnehage, og barna blir revet med fra første stund. Så det er mye lettere å få fokuset og holde på det når du har en hånddukke på hånda, enn om det bare var meg. Hei, jeg heter Tarkus, ja. Jeg er beltedyr. Og da bruke et sånn type pedagogisk materiell inn i barnehagens øvrige opplegg er et godt tilskudd til å jobbe med trafikkopplæring, som gjør at også personalet får, på en måte har noen knagger å henge det på, har noen ting å ta frem, som gjør at det også er lettere å gjøre dette arbeidet sammen med ungene. Når du som dukkefører skal styre denne, så må du stole på at han får oppmerksomheten. Hvis du prøver å se samtidig, så er det ditt blikk som tar oppmerksomheten. Det virker som om selv voksne catcher det med en gang. Han er levende, og de responderer som om han var levende. Så det gjør det jo veldig givende, da. Man får lyst til å jobbe enda mer med han, bruke han mer, fordi han skaper så mye positive følelser. Dere to skal ta fagområdet kunst, kultur og kreativitet. Fagområdene i rammeplanen fikk vi jo diskutert litt, hva kan man gjøre innen trafikkopplæring. Kartlegge, hva kan du gjøre med trafikk? Alle hadde jo gode eksempler på hvordan man kan jobbe med trafikkopplæring gjennom bruk av fagområdene, så det var kjempespennende. Så var det en voksen foran, en i midten og en bak. Ja. Skape magi med en hånddukke, så må man selv tenke seg at denne er levende. Du får lære hvordan du fører dukka, det er veldig spennende. Så man må alltid passe på hvordan han står. Og helt nytt, for meg i hvert fall. Så det har vært veldig ordentlig. Det er ganske vanskelig, men jeg tror med nok øvelse så får jeg det nok til. Man kan aldri bli minnet på nok hvor viktig det er med sikkerhet i trafikken. Jeg synes det har vært så lærerikt, og det å få denne kunnskapen, kompetansen litt på en måte fram i hjernen igjen, har fått meg til å se på trafikkopplæring med nye øyer enda en gang, selv etter 20 år i, over 20 år i barnehage.